skjønner ikke at du sa dette var ikke noe farlig. Nå sitter vi fint i det. Rolig, rolig. Dette fikser jeg. Bare å ta det helt kaldt. Vi har ikke gjort noe gærlig, vi. Har ikke brytemaskinen. Vi kom inn gjennom en åpen dør. Ja, vi har ikke stært noe. Nei da. For å ste dette her, da. Dette ser ikke ut å være noen bank. Nei. Og der er vi ned i gang. Se på denne her, da. Hva da? Vi er på TV. Hva? TV? Få se! Oi, jaså! Jeg vil hjem. Tenk meg Valborg så om det. Du har slapp av deg nå. Slapp av du, Kjell. Dette fikser jeg. Ja, hva skal vi gjøre nå? Vi improviserer. Helmaks, Egon. Du er genial. Selvfølgelig. Men få på noe ordentlig med lys her, da, som vi kan se. Se der, ja. Det var bedre. Ja, og så, gutter, til scenen. Dette er uhyggelig. Nei. Dette er mye verre enn de der TV-overvåkningskameraene på Østbanen. Ta det med ro. Her er det bare én ting å gjøre. Enten så må vi fengsle publikum, eller så blir vi fengsla sjæl. Og tror du det? Ja, jamen. Du, apropos fengsel, Egon. Ja. Veit du hvorfor politifolk er i Drammen alltid går tre og tre når de patruljerer? Hva er de så mange? Vent litt nå, Kjell. Hvorfor politifolka i Drammen går tre og tre sammen? Ja. Det rimte. Ja, den tar jeg, den. Bare å bruke huet. Det, vent, det, altså, det er Nei, det gir opp, ja. Altså, det er fordi, ja. Den første, han kan lese. Ja. Den andre, han kan skrive. Ja. Og den tredje, han liker å være sammen med intellektuelle. Dere veit ikke hva for slags nupper jeg får når dere nevner ordet politi. Sier du det? Ja, hver gang en sånn politi ser på meg, så får jeg den store skjelven. Og du gjør det, ja. Vet du hva som hendte meg i oktober? Nei. Når jeg hadde invitert av Valborg og han Dynamitt-Harry til en biltur til Sverige. Oh, ja. Ja, og for å hamstre litt og sånn. Ja, hva da? Skinke. Påskrudkork. Ja. Ja. Også på Svinesundbrua, der ble vi stansa. Og jeg trodde det var tolderen. Og så var det fartskontroll. Det var politi. Oh. Og så sa de det at de har kjørt over 100, sant? Aha. Men jeg holdt huet kaldt, jeg, Egon. Oh, ja, ikke tale om seg. Jeg har ikke kjørt mer enn 70. Nei. Men det var jo Valborg ødela hele tegninga, for hun sa det at smilte konstabelen og sa at ikke hør på han er konstabel. Han sier så mye dumt når han har drukket. Og så ble det blåsing av ballonger og alt det der tullet der. Men da var det han Dynamitt-Harry begynte å ule. Hvorfor det? Og han sa til meg, jeg sa det til deg, Kjell, vi skulle ikke ha stjålet denne bilen. Kjell, du er et grauthue. Ja. Så fort jeg tar øya vekk fra deg, så tramper du i salaten. Ja, jeg er kuttet nå, Egon. Nei, ikke være så streng, da. Nei, jeg tar det med ro. Ja, hold kjeft. Husker du da du sto i retten, da? Tiltalt for å ha stjålet alt det sølvtøyet. Jeg vitna for deg, skaffa et alibi. La dommen bli opplest, da, og du ble frikjent pga. bevisets stilling. Hva? Veit dere hva han sa da? Herr dommer, vil det si det samme som at nå kan jeg beholde alt sølvtøyet? Susehue. Du, har du hørt om da ble stoppa fartskontrollen på Mosseveien? Nei. Politimannen kom bort og så sa han, er du klar over at du har brutt fartsgrensen? Sa han. Ja. Husker du hva du svarte da? Nei, jeg har ikke gjort det, jeg, sa Kjell. Men jeg kjørte forbi tre stykker bak her som har gjort det, sa han. Ja, du er ikke noe bedre. Du husker at du ble tatt av fartskontroll, da? Og konstabelen sa at du hadde kjørt i 100. Hva svarte han da? Jeg vet hva han svarte. Ja. Si 120, altså. Hvorfor det? Fordi at jeg har tenkt å få solgt denne vogna.
Dere er noen pappskaller begge to. Amatører, hengerumper. Og det er ikke noe bedre av Valborg. Hva? Klager på alt. Ikke noe er bra for deg. Ja, bare nå til jul, da du fikk to slips i julepresang, ja. Så tok du på deg det ene da, første juledag for å være hyggelig, og så kom han og sa, var det ikke bra nok det andre? Nei, nå får du være nok. Jeg vil ikke ha at du skal snakke dritt om Valborg. Ja. Hun betyr alt for meg. Ja, det er ordentlig. Du husker det der vi jobbet utenbys, og du telegraferte hjem til Valborg. Bli forsinket. Ligger til sengs med angina pectoris. Bort med alle på telegraferte tilbake. Kast ut kvinnfolk og kom deg hjem en gang. Nei! Nå får du være nok. Et øyeblikk. Vi kom hit for å gjøre et kupp, ja. Ikke sant? Jo. Ja, og kupp skal det bli. Ja, og helmang, sier jeg. Ja, men ikke her. Dette er ikke noe blivende sted. Her er det ikke noe å hente. I så fall så ville vi være de første som fikk noe ut av norsk fjernsyn. Kom, gutter. Vi går. Helmang, sier jeg. Hei.